Är du spänt? Husker du hvor mange jenter i verden som ikke får gå på skole? 129 millioner. Hva du tror guttene sier? Jeg vet ikke helt faktisk. Nå er vi ute i skolegården, skal snart inn og gjennomføre øvelsen vi har planlagt. Vi håper at det fører til at mange flere har lyst til å bli faddere. Ok, er du klar? Ja. Gardinen er lukt, da. Er det? Jeg vet ikke hvor klasserommet er. Ja, Bendik. Hva skjedde med absolutt alle jenter? Jeg kan ikke orientere meg. Vi vil bare gå litt frem og tilbake i klassen. Herregud, hva er det som skjer? Hva er det? Hvor da? Jeg ser ikke. Hvor er det? Prøv å rope til deg at jeg må komme til skolegården. Dere må komme til skolegården! Hva er det som skjer? Bra. Dere lurer sikkert på hvorfor jentene ikke var i klasserommet i dag da dere møtte opp. Og det er fordi vi har alliert oss med jentene i klassen deres for å sette fokus på en ganske viktig ting. Og det er at det er veldig mange jenter i verden som ikke møter opp på skolen fordi de ikke har muligheten til å gå på skolen. Så nå skal vi gjøre en øvelse sammen med jentene. Der man kanskje skjønner litt hvorfor mange jenter ikke får gått på skolen. Er det noen av dere som må hjelpe til hjemme med husarbeid og rydding og vasking? Er det noen av dere som må være hjemme fra skolen for å gjøre de tingene? Det er mange jenter i verden som må være hjemme fra skolen for å hjelpe til hjemme. Hvor mange av dere må passe søsken? Er det noen av dere som ikke får gått på skolen, for dere må passe søskene deres? Det er mange jenter i verden som må være hjemme fra skolen, fordi de må hjelpe til å passe søsken. Er det noen av dere som er gift? Er det mange jenter i verden som må slutte på skolen, fordi de må gifte seg? Er det noen av dere som har barn? Det er mange jenter i verden som må slutte på skolen eller aldri få begynt fordi de blir mamma. Det er 129 millioner jenter som ikke går på skole i verden. Det er 430 elever på vår skole. Det vil si hvis du ganger det med 300 000, så får du tallet på hvor mange jenter som ikke går på skolen i verden. Tusen takk for at dere ville bruke litt av skoledagen på å gjøre dette sammen med oss. Da skal dere få lov til å gå tilbake til timen. Da har vi kommet oss hjem. Vi er veldig fornøyd med gjennomføringen. Hva tenker du, Filippa? Jeg synes det er bra at klassen var med på dette. Fordi det er viktig, og at
og at kanskje flere skaffer seg fadderbarn. Mm. Og vi har jo vært og besøkt vårt fadderbarn etter deg, Cynthia, som bor i Rwanda, og hun har nå fått muligheten til å begynne på skole. På en skole som er bygd av plan i nærheten av den landsbyen hun bor. Ja, hun fikk til og med en av våre gamle skolesekker, som vi brukte i første klasse. Mm. Så, mission accomplished. Nei, hva man sier? Oppdraget fullført. Oppdraget er fullført, og vi håper dette blir bra.